Grønnhetstyranniet! Morgen, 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 og for en morgen her i hovedstaden. Er det minusgrader? Ikke en sky på himmelen. Eksosen river i nesa. Det er mikroplast i drikkevannet, og CO2-utslippet i verden øker igjen etter å ha ligget stabilt i 2 år. Det er altså mange gode grunner til å koke sammen litt grønnhetstyranni, så det skal vi gjøre her i Norges grønneste podcast den neste timen. Håper du liker det. Mitt navn er Lagenøst, og ved min side sitter Anna Kvam, avtroppende talsperson i Grønn Ungdom, og min medprogramleder her i Grønnhetstyranniet. Hva tenker du på i dag, Anna? Morgen, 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 morgen. I dag så tenker jeg fortsatt, etter mange uker, på MeToo-kampanjen. Verdt å tenke mye på den, synes jeg. Det jeg tenker på mer spesifikt er at før helga, så, eller på fredag eller lørdag eller hva det var, så ble jeg veldig glad når han Alexander Skau skrev den ranten sin på Twitter. Det her er en sånn radioprogramleder, mediemann, som skrev en lang tråd om jævlige episoder med trakassering, særlig av kvinner i norsk mediebransje. Han nevnte ikke noen ved navn, men skrev han ganske konkret om en masse episoder som åpenbart bør tas tak i av de arbeidsgiverne særlig det gjelder da. Og det var veldig bra, all ære og kudos til han for å skrive det og vise litt av den virkeligheten som på samme måte som i Sverige og USA og Danmark også eksisterer åpenbart i norsk mediebransje. Men det som bare slo meg da jeg så hvor mye oppmerksomhet han fikk for den tråden, var på en måte to ting da. Det ene var sånn hvor mye oppmerksomhet han som mann fikk for å si de tingene, og at det kanskje tyder litt på hvor mye mer oppmerksomhet kanskje man får ved å snakke om noen ting som mann enn som kvinne. Og også at det bare er litt sånn tegn på kanskje også hvor mange menn som faktisk har brukt mye tid på å liksom delegitimere den kampanjen da. At man på en måte blir så glad når en mann skriver noe sånn. Og det er ikke til forkleinelse for han i det hele tatt. Jeg synes det var dritbra det han skrev, og veldig bra at han skrev det. Men at at han da er tema hele den helga, fordi han sier det samme som hundrevis av kvinner har vrælt om i ukesvis, det viser kanskje, eller sier kanskje også noe om hvordan vi, hvilke stemmer vi lytter til da, fortsatt. Kanskje. Det synes jeg var en litt sånn viktig refleksjon å gjøre. Selv om jeg bare vil også bruke anledningen til å gi han en shoutout for å skrive det. Jeg så Ingeborg Senneseth, som er i Aftenposten, hadde postet i går på Facebook at hun mente at man kunne identifisere et før og et etter denne MeToo-bølgen med tanke på hvordan man forholde seg til overgrep og hvordan man snakker om det i debatten. Og at det som kanskje er interessant nå er at nå, for man vet at folk som har blitt utsatt for overgrep kjenner ofte på en skamfølelse, og det blir jo ofte mye sånn her med en gang man snakker om overgrep man selv har blitt utsatt for også, så liksom blir fokus også mye på ens egen adferd, og liksom det er mye sånn her som gjør det til en liksom belastende ting å gjøre for offer også. Og at det som kanskje har skjedd nå med denne MeToo-kampanjen er at man har begynt å flytte noe av den skammen over dit der den egentlig hører hjemme da, på dem som begår overgrep og overtramp. At det er der at det er det som nå har begynt å skje, at nå er skambyrden på en måte i større grad lagt over dit. Og ja, at man gjør noe med på en måte den måten vi bedriver sosial sanksjonering på da. At det er blitt mer, altså hvis det er mer flaut og pinlig og dust og
tråkke over grenser på en måte som gjør at folk ser det, så er jo sannsynligheten for at kameraten din eller noen du er i nærheten av vil irettesette deg da, det er bra. Ja, og det er kanskje det den, han skal på en måte representere da, en slags sånn irettesettende, hold på å si, kamerat som gjør at ja, som gjør at det får større oppmerksomhet da, at det er selvfølgelig kombinert med sikkert andre strukturer altså, men bare det faktum i seg selv, at det er liksom, det er ikke så mange menn som egentlig har vært på ballen her, på en måte. Kanskje fordi man skjemmes. Ja. All right. Fin refleksjon, Anna. Nå til dagens episode. I Det gamle testamentet så kan vi lese om den formodentlig spinkle gjetergutten David, som roter seg bort i en tvekamp med den muskuløse og gigantiske slåsskjempen Goliat. Mot alle odds så presterer lille David å felle kjempen Goliat, som er væpnet med all slags grusomme stridsvåpen, kun ved hjelp av en stein, hvorpå han hugger hodet av han, som rett er. Liten tue kan altså velte et stort lass. Og hvis vi heller historien om David og Goliat opp mot nyhetsbildet i Norge denne uka, så er det minst to åpenbare koblinger man kan gjøre. Den norske miljøbevegelsen, la oss kalle dem David, saksøker selveste staten, Goliat, for å prøve å få slutt på oljeboring i Arktis. Og samtidig, i Arktis, så ligger det et omstritt oljefelt som heter Goliat, og som kanskje kan felle en viss olje- og energiminister, hvem vet. Dette er altså å regne for David og Goliat-episoden av Grønnhetstyranniet. Og for å fullbyrde den, så har vi fått med oss et panel bestående av Eivind Tredal, bystyrerepresentant for MDG her i Oslo. Hallo, Eivind. Hei, hei. Og vi har Rasmus Hansson, som er nasjonal talsperson for Miljøpartiet De Grønne. Morgen. God morgen, god morgen. Og ikke minst har vi fått besøk fra Torgeir Vestre, som er sentralstyremedlem i Natur og Ungdom, og den som har jobbet lengst og mest med klimasøksmålet i det sentralstyret. Morgen, Torgeir. Morgen. Og vi pleier jo alltid å ha en litt sånn uhøytidlig utfordring sånn i starten, og bare for å dra den her David og Goliat-greia enda litt lenger, så har jeg tenkt å spørre panelet om dere har opplevd et eller annet David og Goliat-øyeblikk i livet deres, som dere har lyst til å fortelle om. Anna, for eksempel, har du et? Ja, jeg tror kanskje mitt sånn beste David-Goliat-øyeblikk skjedde ganske nylig i valgkampen. Da, den siste debatten jeg hadde i valgkampen var i Stavanger hos Industri, Energi, Norsk Olje og Gass og Fellesforbundet og Norsk Industri. Inni et sånn litt mørkt lokale mot Terje Søviknes og Hadia Tajik og Tina Bru og liksom Rogalands oljepolitikerne og oljeministeren. Og debatten var om olje og klima, og alle i publikum nesten var fra enten Norsk Olje og Gass eller fagforeningene, eller var politikere fra Arbeiderpartiet eller Høyre. Og det var, da følte jeg, det var litt sånn David Goliat øyeblikk, men jeg synes egentlig det er, selv om det var skummelt, og jeg var veldig nervøs, så er det litt digg også, for det at du vet at du har liksom ikke, har ikke så mye å tape da, ikke sant? Det er, hvis du gjør det dårlig, så er det ingen som har forventet at du skal gjøre det så mye bedre der, men hvis du gjør det bra, så er det jo veldig, veldig, veldig tilfredsstillende. Så det var en fin måte å avslutte valgkampen på. Kult. Eivind, har du felt noen med en stein i en slinge nylig, eller? Nei, det er ikke så nylig, men det var vel kanskje da Marie Amelie-saken, som jeg var en slags deltaker i som samboer, det er min profesjon. Men den gangen var det jo veldig store, hva skal man si, det var liksom en løs gjeng med folk som engasjerte seg i saken, og så balla det på seg, og det ble til slutt et slags gjennomslag, og hun fikk lov til å bli i landet. Hun var jo papirløs og ble kastet ut av myndighetene, og alle de store partiene mente at det var klokt og fornuftig å kaste ut folk som hadde kommet hit og blitt norske litt sånn ufrivillig. Og det snudde jo etter hvert, og det kom en slags lovendring som gjorde at hun og andre fikk lov til å slippe å bli utvist for lang tid. Da. Så det var jo veldig, husker jeg den gangen, stort. Og da gikk det jo mye konspirasjonsteori om at jeg var en veldig mektig fyr som hadde hatt et svært nettverk og sånn, og jeg var jo en 25 år gammel student med ganske begrensede kontakter i Norge, så det husker jeg synes var et hyggelig kompliment da, men det, ja, det er et godt rykte, spre det, sier jeg da, men jeg var vel egentlig ikke så veldig mektig. Er du oftest i David-posisjon eller i Goliat-posisjon, Rasmus?
De siste fire årene på Stortinget har jeg jo i utpreget grad vært i David-posisjon. For eksempel har jeg foreslå at vi burde stanse den 23. konsesjonsrunden som Greenpeace og Natur og Ungdom og kompani nå har trukket for retten. Da var det jo stort sett meg mot Røkla på Stortinget. Jeg vant ikke den i første gang, men vi kommer jo til å vinne den saken. Men jeg har jo hatt noen litt sånn fysiske David og Goliath-opplevelser. Jeg tror den mest utpregete var en gang jeg var og badet i Tysfjorden med vilje. Og det kom spekkhoggere og nærundersøkte meg og skrudde opp sonaren sin til sånn full oppløsning for å se hva jeg var laget av og hvordan jeg smakte antagelig. Så en sånn 8-tons greie med digre tenner i kjeften som driver og inspiserer deg på kort hold hjemme hos ham. Det var jo ikke en situasjon hvor man følte seg spesielt stor og tøff. Wow. Torgeir, kan du toppe den? Nei, jeg vet ikke om jeg kan toppe den, men nei, si det. David og Goliath. Når vi først snakket om den rettssaken her, så er jo det... Jeg har jobbet med den ganske lenge, fra det var litt på idéstadiet. Og jeg hadde på en måte den rollen at jeg måtte prøve å overtale da, resten av Natur og Ungdom, og prøve å dele av miljøbevegelsen om at det var en god idé. Og det er ikke alle som helt overtalt om det nå. Men at det ikke var en helt håpløs idé. Jeg følte meg litt sånn her nå, dyttet mot en stor vegg. Men det er kanskje ikke så godt eksempel på en god Goliat. Bare en gjeng med små Davida, alle i miljøbevegelsen. Det er vanskelig nok å kjempe mot dem. Ja, men jeg vil si konkrete eksempel. Når jeg var med og aksjonerte sivilt til lyd på Engebyfjell i Sogn og Fjordane i 2016. Og merket første dagen jeg var med ute og aksjonerte da. Første dagen vi aksjonerte oppå selve Engebyfjellet, og snø og minusgrader, og lagt seg ganske tykt, så politiet kom seg ikke opp. Så da følte vi på en måte at vi hadde klart å stoppe boremaskinene. Politiet hadde på en måte ingenting de måtte å komme seg opp. Så da satt vi og følte oss som liksom, en gjeng med små helter. Ja. Fordi politiet hadde glemt å gå. Ja, var litt for late. La oss snakke om klimasøksmålet. Vi har snakket om det en gang før her i Grønnhetstyraniet, da det først liksom ble annonsert at det kom til å skje. Det begynner å bli en stund siden. Da hadde vi en liten debatt her med en av våre in-house-jurister og Spire. Og da lovte vi at vi skulle følge denne saken etter hvert som den utfoldet seg. Og nå har den begynt å utfolde seg. Staten har altså blitt saksøkt for å bryte grunnlovens miljøparagraf, paragraf 112, ved å åpne for mer leiteboring i Arktis. Og 23. konsesjonsrunde generelt, det er ikke det riktige torget her. Hvem er det egentlig som er partene i saken? Det er miljøbevegelsen, men hvem er det mer spesifikt? Altså helt spesifikt, det som sitter i retten, det er da Natur og Ungdom og Greenpeace, Norden, som har levert søksmålet. Og i ettertid så har også Bestforeldrenes klimaaksjon kommet med som såkalt partshjelp, som betyr at de også sitter i retten. Og deres representant er jo da Ketil Lund, som er tidligere høyesterettsdommer. Kan sikkert komme mer tilbake til han snakket om første dagen. Men for det vi har understreket er at det prosjektet her som det jo er, startet jo med en slags brei front av flere representanter fra miljøbevegelsen og mange fra justbevegelsen også. Så det blir på en måte feil å si at det bare er Natur og Ungdom og Greenpeace og bestforeldrene som fører saken. Blant annet Spire, som du nevnte, har vært utrolig involvert, og mange andre organisasjoner. Og hva er det egentlig som liksom er prosessen nå? Jeg ser liksom for meg, jeg har ikke vært i så mange rettssaler i mitt liv, men jeg ser for meg at det er litt sånn som på film, at du har liksom sånn, sånn advokater som liksom en og en skal stå foran en jury og liksom bare masse patos og bare, dette her er så viktig. Og, eller, men det er kanskje ikke helt sånn det fungerer. Nå er det, for dette er første uka i retten. Hva skjer nå? Og på en måte, hvordan vil det utvikle seg fremover, ser dere for dere? Ja, altså det er...
Det är lite patos först eller då så det var igår så tog regeringsadvokat Fredrik Sejersted och harcelerade väldigt mycket med att vi har lagt så mycket uppstyr och så mycket program och föredrag runt det. Han hållt upp där en programöversikten och var ting som framförallt sker här i Oslo och sa att det var Norges första rättssak med eget program. Han sa påstod också att det var Norges första rättssak med egen podcast, men jag tror kanske NRK sin krimavdelning vill ha lite problem med det. Men vad är det som föregår nu? Det är att den uka igår det blir i förrgårs, beklagar. Så var det första dagen. Hvor hver av partene, vår advokat Katrine Hambro, eller vår advokat Katrine Hambro og Emanuel Feinberg holdt sitt åpningsinnlegg om og på en måte redegjorde for saken. Og deretter så ble det da innlegg fra Truls Gullovsen, leder i Greenpeace, Ingrid Skjoldvær, leder i Natur og Ungdom, og Ketil Lund, tidligere høyesterettsdommer, og den som representerer best foreldrene. Og deretter ble det svar fra staten. Og så har vi da i går hatt vittneforklaringer, sakkyndig vittne, det klimaforsker Eistein Jansen snakket om klimaendringer. Vi har hatt klimaforsker Bjørn Halvard Samset, som har snakket om karbonbudsjett og hvor mye olje man kan putte opp i atmosfæren, oljekull og gass man kan putte opp i atmosfæren for å hindre klimaendringene. Så har vi hatt økonomen Knut Einar Rosendal og Mats Greåker fra NMBU og SSB, som har da det har gått inn i tallmaterialet og sett hvor økonomisk lønnsomt tildelingene, eller utregningene da. Det har sett på utregningene for hvor økonomisk lønnsomt oljeboring i Barentshavet vil være. Og det har funnet store feil og mangler, typ sånn det har blitt beskrevet som det har glemt å gjøre ting som man lærer på første time av innføringsfag i samfunnsøkonomi. Så det som er på en måte eller for sant i en drapssak da for eksempel så er det liksom sånn vittnen har du så at han skjøt ho liksom og så den typen vittnemål men her er det altså her er det liksom klimaforskere sånn som og økonomer sånn som kommer inn og liksom vittner mot staten og hvis så vi ser hva dere gjør og er det liksom det man baserer hele søksmålet på en sånn der på en måte diskrepans mellom det politikerne har sagt de skal gjøre og det de faktisk gjør, er det det som er liksom saken deres? Eller vår da? Jeg tror du beskriver det veldig bra. Det er mye det saken handler om. Det og særlig det som han Bjørn Samset fra Cicero snakket om, det er det at vi vet hvor mye mer CO2 vi kan få i atmosfæren. Vi vet hvor mye olje og gass og kull det tilsvarer. Og vi har da funnet mye mer olje og gass enn i dag, enn vi kan putte om atmosfæren. Så det å åpne helt nye områder, og begynne å lete etter olje, som vi vil pumpe opp om 10, 15, 20 år, passer ikke inn da, i det hele tatt, i tanken om at vi skal bli fossilfrie for å hindre klimaendringene. Men hva er det staten på en måte sier til sitt forsvar da? Staten har jo, det er veldig tydelig, og det som overrasker en del er at det har en fullstendig annen forståelse av grunnlovens miljøparagraf. Det er en paragraf 112 i grunnloven som vi mener er brutt, og den sier nok sånn som at enhver har rett til et miljø som sikrer helsen, og at naturressursene skal forvaltes. Så denne retten sikres også for kommende slekter. Og så sier den her til slutt at statens myndigheter skal gjennomføre handlinger som oppfyller det ja, kriteriene, da, kan du si. Og selv om den hele paragrafen innledes med enhver har rett, mener da regjeringsadvokaten at den ikke gir en såkalt individuell rettighet. At den bare sier litt sånn, med løse ord, at staten må gjøre ting som er bra for miljøet. Og at det er den siste delen da, om at staten skal gjøre ting, som er den egentlig liksom essensen i grunnlovsparagrafen. Så her har man en helt fullstendig forskjellig forståelse da, av hva rettigheter vi har i grunnloven. Og som jeg tror også det er grunnen til at det er veldig mange jurister og jusprofessorer som følger saken ganske tett. For det er jo første gang grunnlovens miljøparagraf blir ført for retten.
spørre dere som er politikere da, fordi det som jeg har fått med meg liksom kritikk da, kanskje, mot, mot selve søksmålet, at man er redd for såkalt rettsliggjøring av, av, av politiske spørsmål. Man, man ønsker ikke å få liksom amerikanske tilstander der alle politiske vedtak prøves for retten hele tiden. Og så mener man at, at dette her på en måte er en et skritt på veien dit. Er dere som liksom som politikere og som folkevalgte og tillitsvalgte, er dere litt nervøse for at vi, at vi plutselig skal havne i en posisjon der, der det man gjør på Stortinget kanskje egentlig ikke er siste ord da i en sak, Eivind? Altså, grunnloven er jo vedtatt av Stortinget med 2/3 flertall, så det er jo på en måte det, det jeg ikke skjønner med det argumentet er jo at man da forutsetter at grunnloven og de føringene som ligger der ikke er demokratisk vedtatt. Og hele poenget her er vel at man setter seg ned og tenker seg grundig om og har en paragraf eller en eller annen form for bestemmelse som skal ligge til grunn for hele politikken, med den forståelse av at fra år til år og fra stortingsperiode til stortingsperiode så kan politikerne finne på mye rart, men det må være noen grunnleggende føringer som ikke kan brytes. Derfor så har vi menneskerettighetene inne i grunnloven, sånn at ikke stortingspolitikere plutselig bestemmer seg for å bryte menneskerettighetene fordi det er en svær bølge av frykt eller engasjement eller et eller annet, ikke sant? Så for meg så fremstår det jo som om mange politikere ikke forstår hva poenget med grunnloven er, eller på en måte forstår at den er en demokratisk, og egentlig mer demokratisk del av lovverket vårt enn de andre lovene, siden de vedtas med 2/3 flertall over 2 perioder. Så jeg synes det virker som mange både har en svak forståelse av det, og hva skal man si, frykten for amerikanske tilstander. Jo, det, det går an å være sur på noen ting som har blitt overprøvd i amerikanske, altså i den amerikanske systemet, så har det jo utfordringer med at nå har vi en retts, altså et rettsvesen som er ganske mye mer politisert, og som har akseptert en del ting som tidligere har vært, ikke sant? Som for eksempel fri flyt av penger til politikere ble nylig vedtatt som en ytringsfrihetsspørsmål i amerikansk rett, og det er en utfordring i seg selv, men det handler kanskje litt mer om hvordan domstolen fungerer enn ideen om rettsprøving. Og i USA så har jo for eksempel borgerrettigheter og ganske mange andre viktige ting nettopp blitt prøvd for retten, og det tror jeg har vært en styrke for deres system. Så det, det er liksom en sånn, tror jeg, både altså en sånn ekstrem, hva man skal si, kortsiktig demokratisk forståelse av at liksom, vi skal ikke ha noen ting som knytter oss på en måte, vi skal ikke ha noe grunnfjell i lovverket, vi skal bare fly rundt og ta ting fra år til år og fra time til time. Det mener jeg fort blir mindre demokratisk da, og mer sårbart som et politisk system også. Så sånn sett så toucher denne rettssaken inn på ganske viktige liksom ideer om hvordan vi forstår hele systemet vårt. Anna? Ja, jeg er jo langt på vei enig med Eivind i det, og så enig i at det er mye av den argumentasjonen som brukes som, ja, vitner om kanskje særlig en dårlig forståelse av grunnloven, men hvis jeg likevel skal prøve meg på et argument da, som kanskje jeg, hvis jeg var en av de små Davidene i NU eller Greenpeace eller noe sånt, når det her ble diskutert om man skulle bruke tid på, så er det jo kanskje mer sånn, det som handler om problembeskrivelsen av tilstandene i norsk politikk og vår evne til å kutte klimagassutslipp, og at jeg jo kanskje ikke tror at grunnen til at vi ikke kutter klimagassutslipp i Norge ikke først og fremst er at stortingspolitikerne bryter grunnloven, men at det ikke er et sterkt nok folkelig krav der ute. Det er ikke mange nok som stemmer på partier som vil kutte klimagassutslipp fort, og at det kanskje er mer der problemet ligger enn at politikerne ikke forvalter grunnloven ordentlig. Så kan man jo selvfølgelig også si samtidig at det likevel vil være interessant å få prøvd den paragrafen, men da er det jo også kanskje viktig å huske på at dette her ble vedtatt på et tidspunkt hvor man, ja, visste mye mindre om for eksempel, eller i hvert fall kunnskapen sånn generelt sett da, om fossil energis påvirkning på klima var mindre blant folk. Ikke at det er et argument selv for ikke å få prøvd det, men det er et spørsmål som det går an å diskutere da, som sikkert dere har snakket mye om allerede, Torger. Altså det jeg synes er viktigst med denne saken, det er jo nettopp prøvingen av hvorvidt grunnlovens miljøparagraf har noen verdi, og det var også forløperen til denne rettssaken. Det var en diskusjon mellom særlig en advokat som heter Lundsen, som jeg var med på, andre, hvor
utgangspunktet var å finne en sak hvor vi kunne teste om grunnlovens miljøparagraf var mulig å bruke retten. Og vi lette etter en sak, og etter hvert så utkrystalliserte 23. konsesjonsrunde seg som en sånn sak som vi kunne prøve for retten, et sånt vedtak som vi kunne prøve for retten. Og så kom Naturen og Ungdom og Greenpeace og så videre og gjorde den jobben. Så veldig bra. Men utgangspunktet var å prøve grunnlovens miljøparagraf. Så satt jeg på Stortinget i forrige periode, og da var jeg med på to ting. Det ene var altså å foreslå for Stortinget at vi skulle avvise 23. konsesjonsrunde på grunn av klimakonsekvensene og på grunn av at det var et brudd på Stortingets miljøparagraf. Det ble nedstemt, og et av de aller viktigste argumentene for meg var at når Stortinget fatter en avgjørelse om å åpne et havområde for oljeleting, så fatter de suverent viktigste klimaavgjørelsene i norsk politikk. For da bestemmer vi om for Barentshavet sørs vedkommende 10 milliarder fat olje skal hentes opp av bakken og bli til global oppvarming, eller ikke. Og når man fatter den avgjørelsen, så diskuterer ikke Stortinget klima i det hele tatt. Altså, klimaspørsmålet finnes ikke i diskusjonen om åpning av Barentshavet sør og om konsesjonsrundene som er en konsekvens av det. Derfor, det var vår begrunnelse for å foreslå at 23. konsesjonsrunde skulle stanses. Det ble totalt nedstemt. Og så satt jeg i kontroll- og konstitusjonskomiteen og var med å forandre og forsterke grunnlovens miljøparagraf fra det som het 110b til det som nå 112, som skarpere. Og da mitt spørsmål, som jeg synes veldig interessant i denne rettssaken. Hvorfor brukte Stortinget tid og ressurser og hele den kompliserte og vidløftige prosessen som skal til for å skjerpe inn miljøparagrafen, hvis stortingsflertallet og staten deretter mener at det hadde ingen som helst betydning? Da kunne vi jo ha greid oss helt fint med den gamle, mye slappere og mindre presise miljøparagrafen, fordi den skal ikke brukes til noe allikevel. Og jeg veldig spent på om den typen argumentasjon kommer til å bli ført av de i rettssalen, for det liksom litt bekymret for at det poenget kanskje ikke hentes fram, og jeg mener det et veldig godt og sentralt poeng. Hvorfor i all verden brukte Stortinget tid på å skjerpe inn en miljøparagraf hvis han etterpå mener at det var ikke noe vits i, og hva tenker retten om en sånn prosess? Det synes jeg veldig spennende. Jeg må bare skyte inn i tilfelle vi har lyttere som ikke er helt inne i liksom den faglige jargongen her. Vi har ikke engang avklart hva 23. konsesjonsrunde er, kom jeg bare på sånn akutt. Det er altså en utlysning av letekonsesjoner eller på havområdene i Norge, som gir oljeselskapene lov til å lete etter mer olje, for de som ikke visste det. Vi hadde 23. konsesjonsrunde, ble vel vedtatt i 2014, ja. Og så er også 24. konsesjonsrunde nå i ferd med å rulles ut. Det var bare viktig å få skutt inn. Jeg synes Anna tar opp veldig viktig poeng. Er det liksom er ikke det folkelige engasjementet man må vekke da? Og det har også vært noe jeg har vært veldig bevisst på i arbeidet. Så jeg har jobbet mye med å prøve å gjøre det til et folkets klimasøksmål. Og derfor har jeg lagt mye ressurser i folkeopplysning og også bruke rettssaken til å løfte debatten som handler om rettigheter og har vi rett til et levelig miljø. Så sånn sett er jo på en måte rettssaken et mål i seg selv. Vi vil vinne den, vi gjør alt for å vinne den, samtidig som det er et middel for å løfte den større debatten om hva rettigheter vi har. Og en annen ting jeg synes er interessant da, er likevel at man snakker mye om at man kunne gjort det via valg og sånt, og jeg har jo aldri drevet valgkamp for et parti, men jeg har naturlig nok har en god tradisjon for å drive valgkamp for alle partier som har god miljøpolitikk. Mest mot de som har dårlig miljøpolitikk, skal jeg helt ærlig. Og jeg synes det er veldig betenkelig at man ser på spørreundersøkelser, man ser når man snakker med folk at det er en langt større del av befolkningen som bryr seg om miljø og klima enn folk som stemmer på miljøpartier, og Miljøpartiet De Grønne sin oppslutning er et eksempel på det. Jeg tror det er langt flere folk som er enige i hva De Grønne står for enn folk som faktisk stemmer. Og det var kanskje fordi at når det kommer til noe så en slags, hva kan man kalle det, klimaproblem, en eksistensiell krise, så burde man nesten kunne forvente at når man blir stilt til veggs med ordentlige fakta, så skal alle politikere, uansett om det er fra FRP eller MDG, handle på en måte som forsvarer liv og helse og alt det der da. At det er på en måte, det er litt som om vi skulle blitt invadert
av Russland i morgen, så tror jeg på en måte SV da ville vært sånn, ok, vi trenger forsvar liksom. Og at folk kanskje ikke, at det føles kanskje feil folk, at det her skal være et politisk spørsmål. Skal vi redde fremtiden, eller skal vi tjene litt penger i dag? Og så synes jeg en interessant ting til Rasmus var, Fredrik Sejersted, regjeringsadvokaten, sa i sitt åpningsinnlegg at når grunnlovens miljøparagraf ble vedtatt først i 1989 og senere i 2014, så var det ingen politikere som kunne se for seg at den nye paragrafen skulle kunne brukes til å trekke tilbake oljelisenser. Og da må jeg nesten spørre det som politiker som satt i kontroll- og konstitusjonskomiteen og vedtok oppdateringen. Kunne du se for deg noe sånt? Ja, i aller høyeste grad. Altså, jeg har jo diskutert, som sagt, den rettssaken og muligheten for å bruke grunnlovens miljøparagraf til å påvirke norsk miljøpolitikk reelt i mange år. Så jeg var veldig glad for å være med på å få den paragrafen vedtatt, og for øvrig hadde veldig sånn doble følelser for det faktum at den ble overhovedet ikke diskutert på noe som helst tidspunkt, hverken i komiteen eller i Stortinget. Den bare sklei gjennom og ble banket inn, og vi ble enstemmig vedtatt, og ingen lot til å offre en tanke på hva den kunne brukes til. Jeg tenkte veldig mye på hva den kunne brukes til, fordi den altså sier veldig klart, folk har rett til et godt miljø, etterkommerne våre har det, og den sier, vi skal få vite konsekvensene av tiltak som staten treffer, hvilket vi ikke får når staten eller Stortinget vedtar konsesjonsrunder og åpninger av oljeområder. Og det står, staten skal treffe tiltak for å sikre at borgerne får de rettighetene som de to foregående ledene i den paragrafen sier seg. Den er veldig, veldig sterk og klar. Og fra et sånt alminnelig menneskesynspunkt, så blir det ekstremt oppsiktsvekkende hvis den paragrafen viser seg i norsk rettsheten og ikke har noen som helst effekt. Bare for å ta det, altså, når han sier at ingen kunne se for seg det, det ble vedtatt i 1992, paragraf 112. Det var 110b, beklager, som ble oppdatert til 112. Og da den ble vedtatt den gangen, så visste man jo inderlig godt både at Norge, vi var på vei inn i den første konferansen i Rio, der vi skulle vedta det som etter hvert ble FNs klimakommisjon. Vi hadde akkurat vedtatt Norges første klimamål. Vi hadde også nesten samtidig vedtatt et svært frislipp av norsk sokkel, som var hovedgrunnen til at Norge ikke kunne nå målene. Noe som også ble påpekt i flere utredninger akkurat på det tidspunktet. Så norske politikere var så inderlig klar over at vi var på vei til å bryte våre egne klimamål som vi akkurat hadde vedtatt, da den paragrafen ble vedtatt i første omgang. Så jeg synes det er noe sånn helt absurd i tanken om at vi ikke visste noen ting på tidlig 90-tall, eller nå nylig det ble datert. Selvfølgelig gjorde vi det. Og det er jo det vi nå bør liksom få en avklaring på om dette har noen effekt. Jeg synes det er ganske liksom tragisk at den koblingen er så kontroversiell, både i rettsvesenet og i politikken. Vi vet at hvis Norge ikke hadde hatt en oljeutvinning, så hadde klimautslippene våre sunket med noe sånt som 11% siden 1990. Dette er liksom den eneste grunnen til at vi er et av de eneste landene i Europa som fortsatt har høyere utslipp nå enn 1990. Så jeg synes det er en ganske sånn håpløs debatt der. Hvis du ser på grunnlaget for de beslutninger som blir tatt, sånn som for eksempel når vi nå skulle ha ny runde med 24. konsesjonsrunde, nye tillegging på sokkelen, så skriver Miljødirektoratet en skikkelig slakt av en høringsuttalelse, hvor de bare påpeker, ikke sant? Dette er regjeringens egne eksperter, helt i strid med klimamålene, veldig dårlig for miljøet lokalt, sannsynligvis samfunnsøkonomisk ikke lønnsomt, og det blir totalt ignorert. Og det har alle Miljødirektoratets advarsler blitt, ikke sant, i oljepolitikken. 33 ganger har det blitt fullstendig ignorert av denne regjeringen. 100% av deres advarsler har blitt ignorert. Og det var 81% under de rødgrønne, og det var det for noe 71% under Bondevik II. Så realiteten er at vi har jo et dysfunksjonelt demokratisk system i oljepolitikken. Når miljøekspertene konsekvent blir ignorert i alle spørsmål, da må man jo ha en eller annen ekstern vurdering inn, liksom. Er det, skal det virkelig være sånn at våre folkevalgte ignorerer absolutt alle miljøadvarsler hver gang de åpner nye felter på sokkelen mot bedre vitende? Mm. Og hvis det, på en måte, hvis vi er enige om at det høres dumt ut, så bør kanskje rettsvesenet inn og rette opp skuta da.
Så ikke sant, når folk anklager folk som for den domstolen, ja, dette udemokratisk, så det sånn, av og til må vi stikke fingeren i jorda og si at dette demokratiet fungerer dårlig på dette feltet her, vi klarer ikke tenke langsiktig i de rundene i Stortinget. Stortinget dysfunksjonelt til å ta vare på vårt felles miljø og klima. De har vedtatt store, flotte festtaler som sier at de ønsker det motsatte. Hvordan kan vi da rette opp kursen? Det jo det som grunnspørsmålet her. Ja, ja, og jeg jo selvfølgelig enig i at man ikke skal på en måte la være å tillegge politikerne på sent 80-tall og tidlig 90-tall noe ansvar, men poenget mitt var vel snarere at kunnskapsnivået og problemforståelsen i befolkningen sånn mer generelt var lavere på det tidspunktet enn den nå. Men nå den jo mye, mye høyere, åpenbart. Og uten at det heller tar vekk noe av på en måte skylden, jeg mener man kan tillegge politikere, særlig når de, en ting at de ikke gjør noen ting, eller nok, for å kutte klimagassutslipp, men når man også sier det stikk motsatte da, at man opptatt av å gjøre noe, så det på en måte der hovedproblemet ligger, og det gjør jo at jeg langt på vei mener også, som mange her kanskje, at det dette her kanskje er en bra teknikk for å på en måte få avslørt den svakheten. Men da blir det jo veldig, veldig, veldig viktig at man greier å kommunisere at det det man holder på med, og at man heller ikke som miljøbevegelse da, på en måte glemmer at det hadde vært annerledes hvis flere folk i valg, hvor man har mulighet til å gå og påvirke sine folkevalgte, hadde stemt på andre partier, ikke sant? Der ligger fortsatt veldig mye av problemet, at folk fortsetter å gi Arbeiderpartiet og Høyre tillit. Så hvis dette søksmålet fører til at man på en måte avslører skurkene litt, da, og færre gir dem tillit på neste valg, så mener jeg at det vil være veldig bra, men vi må ikke glemme at vi må få flere mennesker til å stemme på partier som villige til å sette hardt mot hardt i klimapolitikken. Ja, det litt sånn pedantisk innspill, men det var faktisk flere i 1989. 24% av befolkningen sa i 1989-valget at klima og miljø var deres viktigste sak, og klimaengasjementet sank faktisk i befolkningen nesten hvert år fra 1989 til 2000, og så har det gått litt opp og ned igjen, men stadig vi på et lavere nivå av miljø- og klimaengasjement enn vi var i 1989 og i 1992. Så jeg synes det en ganske sånn, det en tragisk utvikling, og det tror jeg, min personlige oppfatning av det, at det har blitt bygget opp en ganske heftig argumentasjonsrekke fra oljebransjen og fra deres støttespillere i næringsliv og fagbevegelse og andre steder, som har bedøvet oss litt og gjort at klima og miljø har blitt, men det har vært en villet utvikling, ikke sant? Det et sett med argumenter der ute som nå kommer opp i den rettssaken. Og det det deiligste med rettssaken, synes jeg, at nå får vi endelig samlet alle disse argumentene i ett rom, og så får vi sett dem opp mot hverandre, fordi de har tydeligvis klart å fungere godt nok til å bedøve folk i stortingsvalg. Kanskje de ikke klarer å overbevise en høyesterettsdommer, eller en dommer i første omgang, og det synes jeg en veldig fin ting med dette her. Altså, jeg ikke jurist, og av og til så jo blant de sånne vanlige folka som undrer meg litt om hvordan jussen fungerer, men jeg har jo jeg innbiller meg jo at poenget med å lage lover, å lage et fast tømret og litt uforanderlig korrektiv til demokratiet. Altså til demokratiets evne til å slingre mellom forskjellige oppfatninger i spørsmål som vi overordnet sett blir enige om at ikke skal være forhandlige. Altså vi blir enige om at det ikke lov å kjøre over gamle damer i fotgjengerfelt. Og dersom det skulle være sånn at et eller annet kommunestyre får et politisk flertall som sier at ja, jo, altså, det jo ikke så nøye med gamle damer i fotgjengerfelt, så har vi et lovverk som sier sorry kommunestyre, vi, staten Norge, ikke så interessert i deres demokratiske oppfatning av sånt. Det ikke lov. Det det vi har lover til. Og nettopp når man går så langt som å grunnlovsfeste et spørsmål som dette her, så jo det fordi man skal stå imot det velkjente faktum at demokratiet litt løst i fisken når det gjelder å følge opp på kort sikt det som har langsiktige miljøkonsekvenser, og det for å ivareta de langsiktige miljørettighetene og konsekvensene av denne grunnlovsparagrafen vedtatt. Og da blir det altså kjempeviktig om staten mener at det faktisk har en betydning. En eller annen konklusjon nei, det har ikke noen betydning. Vi kan gjøre akkurat hva vi vil på kort sikt med alle mulige spørsmål, og så får vi heller se hvordan det går.
Torge, du skal få si det du hadde på hjertet, men vi begynner å gå tom for tid på denne saken, så jeg vil også bare spørre det litt om hvordan tenker dere, David, om utfallet? Er det sannsynlig at det blir seier og stans i 23. konsesjonsrunde, og antagelig da også 24. i så fall? Og hvis ikke, hva er strategien da? Og for så vidt, hva er strategien hvis dere vinner? Det er interessant. Du stiller gode spørsmål. Jeg tror det første man må slå fast er at det er veldig vanskelig å vite om vi vinner eller ikke. Det er jo den første gang man prøver grunnlovens miljøparagraf. Og jeg tror både ved et tap og ved en seier, så er det mange folk på hver side av den justdebatten som kommer til å være helt forskrekket over hvordan man har valgt å tolke grunnlovens miljøparagraf, hvordan man har valgt å sette linjer for hva som er greit og ikke greit med den tolkningen av miljøparagrafen. Så uansett utfall så tror jeg at debatten om rettigheter og sånt kommer til å gå videre, og debatten om hva slags klima vi skal leve med. Når det kommer til et tap, så må vi selvfølgelig ta stilling til om vi skal anke det videre til lagmannsretten og høyhetsretten. Det er på en måte veldig vanskelig å si om vi gjør det før vi ser dommen, for det er veldig mange hensyn. Det er jo en dyr rettssak, ikke sant? Så vi må jo se hvor mye støtte vi har klart å få. For det er jo en ting vi prøver å gjøre til et litt på siden der, når vi prøver å gjøre det til et så folkefinansiert søkemål som mulig, nettopp fordi at en av de store liksom hindringene mot å teste miljøsaker for retten i dag er at det er skikkelig dyrt, og det har vi hatt ganske mye hell. Men så må vi se an om vi har troa på at vi kan ta det videre. Men vi selvfølgelig er jo vi innstilt på at vi vil gjøre det. Om vi vinner, så tror jeg da regner jeg nesten med at staten kommer til å anke. Om vi skulle vinne endelig høyesterett, så opplever jeg på en måte at da er på en måte ballen tilbake hos politikerne da. Hvis, når denne saken er ferdig i høyesterett, kan det hente når vi er på 25. kanskje 26. konsesjonsrunde. Hva vil det bety for de utdelingene? Det er ikke godt å si. Men jeg vil regne med at da kan ikke politikerne komme og dele ut oljelisenser enda lenger nord, uten at det skal være problematisk. Og så tror jeg ikke at det her betyr at alle sånne nye utdelinger på sokkelen og alt sånt nå skal bli prøvd for retten og alle miljøsaker, for det har man rett og slett ikke ressurser til i miljøbevegelsen. Da må alle miljøorganisasjoner få seg store sånn jussavdelinger og sånt, og det har vært en veldig stor omlegging. Men jeg tror at det her er en det er veldig lett å glemme siden miljøsaker på en måte, det blir jo bare verre og verre, og man overgår i ekstreme, det blir mer og mer ekstremt hver gang, så man glemmer hvor utrolig det er. Men det her er et ekstremt tilfelle, og man bruker et kanskje ekstremt virkemiddel i denne omgangen, og så håper man at hvis man vinner fram med det virkemiddelet, så vil det på en måte dempe, få miljødiskusjonen på et mer normalt nivå da. Men jeg ville bare kommentere også en kjapp ting til Eivind, og det med en veldig befriende ting med å det vitneforklaringen i retten var at man hører mye om sånne alternative fakta, og hvem er egentlig rett, oljenæringen er en forståelse, miljøbevegelsen er en forståelse. Men det å høre klimaforskere legge frem liksom faktaen for retten når de sverger på tro og ære at de snakker sant, og man liksom har helt fullstendig kvalitetskontroll, og man sier at vi har funnet mer olje i dag enn det er plass til i atmosfæren, man slår fast at norsk olje, det er irrelevant hvor mye som utslippene som kommer fra utvinning, fordi at det er forbrenning som er det store utslippskilden, og alle de liksom faktaene som vi pusher på hele tiden, men som faller for døve øra, at det liksom er i retten, og da er det på en måte helt legitimt. Det er sannheten. Og det var veldig godt å se da. Vi må reise videre hvis vi skal rekke å snakke om ikke bare Davida mot Goliat, men også Goliats fall. Goliat mot Goliat. Ja. Anna. Søviknes mot Goliat. Anna, hva skjer med Goliat? Ja, shit, hva skjer med Goliat? Goliat er en oljeplattform
i det område vi egentlig har snakket om, eller i hvert fall snakket litt om nå, oppe i Barentshavet, i nord, nord for Polarsirkelen, som det er mye hassle med den plattformen. Det har vært masse styr i masse år. Kanskje, Eivind, har du lyst til å gi et sånt kjapt resumé av hva som er greia med Goliath-plattformen? Ja, den ble først og fremst, dette er jo den første oljefeltet som er under utvinning i Barentshavet, og her er jo liksom drømmen at dette skal være den nye, the new frontier, der hvor norsk olje og gass skal tjene seg feite, og Norge ikke skal, vi har jo hatt synkende oljeutvinning i over 10 år nå, så tanken er liksom at her skal neste kapittel stå, utlandet har Statoil stort sett bare fucka opp i og tatt masse penger, så, men her skal det bli bra. Og så har plattformen vært bygget i Sør-Korea på et verft der. Der har vel 3 mennesker dødd i bygginga. Det har vært en veldig dårlig, rett og slett ganske dårlig kontrakt. Mange har vært sure på det i norsk supply-næring selvfølgelig, at man har bygd den i utlandet. Men der skulle det bli så mye billigere. I tillegg så leverte de da en plattform som var full av feil og tekniske mangler og ting som er livsfarlige. Ledninger som var eksponert, som kunne ha fått hele greia til å eksplodere. Og med annet tull, så det har gjort at man har brukt mye lenger tid enn planlagt på å få det i gang, og det har vært utsettelse på utsettelse, i tillegg, og det er jo dyrt i seg selv. I tillegg så var jo plattformen allerede ganske, liksom, det var usikkert hvor lønnsomt det ville bli, fordi det var en ganske høy såkalt break-even-pris. Dette ble jo vedtatt på et tidspunkt da oljeprisen var godt over $100 fatet. Og så stupte den, og så har kostnadene økt enormt, så den har vel da gått noe sånt som nærmere 20 milliarder over det man trodde den skulle koste. Nærmer seg 50 milliarder. Ja, det nærmer seg nå 50 milliarder kroner i kostnader for å bygge ut plattformen. Så alt det tatt i betraktning, så har Goliath vært et skandalprosjekt på veldig mange nivåer, og nå har jo diskusjonen gått om hvorvidt i det hele tatt er lønnsomt å bygge den ut, noe som Terje Søviknes, da olje- og energiministeren, ikke har klart å svare godt for. Han har da etter hvert flydd til Eni, det italienske oljeselskapet som drifter feltet, og spurt dem om tall, og da har til og med hans egen byråkrat egentlig fisket litt etter sånn, dette er dårlig for utvinning i Barentshavet hvis tall... Ja, det var jo det som ble avslørt i det internasjonale oljemagasinet Upstream for et par uker siden, at i den e-posten som de fikk innsyn i fra byråkraten, så står det litt sånn implicit at dette vil svekke saken for oljeboring i Barentshavet hvis det er dårlig tall, men vi vil gjerne ha de riktige tallene. Og så fikk de da tall fra oljeselskapet Eni, som kun var et tall som viste hva slags lønnsomhet det ville være for oljeselskapet Eni, men ikke samfunnsøkonomisk lønnsomhet for staten Norge, som tar 78% av risikoen og mer enn det for utbygginga. Og det verste er da at det er jo SVs Lars Haltbrekken, tidligere naturvernforbundssjef, som har stilt spørsmål om dette, eller først Heikki Holmås, og nå Lars følger det opp. De har jo da grillet han om dette, og først da fått de feile tallene, og når de da har gravd litt mer i det, så viser det seg at Søviknes selvfølgelig hadde de riktige tallene hele tiden hos sitt eget oljedirektorat. Han hadde bare ikke spurt dem. Så det er jo den hovedkonflikten går jo nå på at Søviknes har feilinformert Stortinget sannsynligvis om pytt, en utbygging på 50 milliarder som kan være fullstendig ulønnsom for staten Norge. Og jeg har jo prøvd å argumentere for at hvis man først skal sløse bort 50 milliarder på noen som ikke lønner seg for å skape arbeidsplass og ringvirkninger, så kan man jo gi dem bort eller finne på noe annet liksom. Det er jo ikke nødvendig å ødelegge klima og natur i Arktis for å gjøre det. Så der står saken akkurat nå da. Og heldigvis så får det jo ingen konsekvens for politikere om det gjør noe dumt i oljepolitikken, sannsynligvis, for Søviknes. Men jeg synes jo han var en svak ordfører i Os og en enda verre olje- og energiminister. Og så får vi se hvordan det lander til slutt da. Ja. Rasmus? Jo, det kan få konsekvenser for Søviknes, for vi kommer i sentralstyret til Miljøpartiet De Grønne til å diskutere et forslag fra Arild Helmstad om å reise mistillitssak mot Søviknes i Stortinget på grunnlag av denne saken. Og grunnen til det er at det Søviknes jo gjør, det er å feilinformere Stortinget om selve forutsetningen for å åpne hele dette havområdet for oljevirksomhet, med de enorme klimakonsekvensene det har, som Stortinget ikke gidder å diskutere. Men Stortingets begrunnelse for å gjøre dette her, eksplisitt og implisitt, er jo at de tror at Norge skal tjene forferdelig masse penger på det. Hvis det da faktisk er sånn at det eneste forsøket vi har gjort på å drive oljevirksomhet i det området, nemlig Goliath-plattformen, overhovedet ikke tjener penger,
Og det ligger nær kysten og langt sør, og på mange måter antagelig veldig mye greiere enn de feltutbyggingene som vi står overfor hvis vi skal gå lenger nord og lenger øst. Ja, for de er enda lenger utenfor kysten. De er enda lenger utenfor, og man må anta at de er enda verre å få til av mange grunner. Og når det viser seg at selv det ene forsøket er forferdelig ulønnsomt. Det er viktig å huske på hva 50 milliarder er. Altså det investeres 17 milliarder kroner i norsk industri til sammen på fastlandet hvert år. 17 milliarder, det er det vi bruker på å utvikle industri, hele industrien på fastlandet. Ja. Så når man sløser bort 50 milliarder på dette ene prosjektet i Barentshavet, så er det mye. Og så har vi altså en oljeminister og et oljesystem som er så opptatt av å innbille alle at det er forferdelig lønnsomt å drive oljevirksomhet i dette Barentshavet, at de kanskje rett og slett ljuger om denne lønnsomheten. Hvis det er tilfellet, så er det en dramatisk feilinformering av et storting om en kjempesak for klima, men også en kjempesak for norsk økonomi. Hvis vi setter i gang flere goliater, så begynner lommene til samfunnet Norge å bli ganske tomme. Okay. Og det er, etter vår mening, et grunnlag for å spørre om vi kan ha tillit til en oljeminister som gjør sånt. Ja, ja det er jo sterke anklager som kommer her. Det er løgn og bedrag. Jeg skal ikke... Det viktige er jo... Hvis det er løgn og bedrag. Ja, nei, men det er jo det som Stortinget bør kanskje ta stilling til, da. Ja, ja, jeg tenkte jeg skulle spørre deg også, Torgeir, om hva dere liksom tenker om at den her Goliat-styret kommer opp nå parallelt med søksmålet. Kanskje er det liksom veldig... Er ikke det ganske passende, på en måte? Det er jo... Jeg lov til å si at det er litt morsomt. Nei, det er litt morsomt. Nei, det illustrerer veldig godt noen av poengene som er relevant i når man snakker om oljeboring lenger nord i Arktis. En ting er jo det med, hvis jeg snakker om liksom lønnsomhet, at vi har et skattesystem for oljeboring i Norge hvor man dekker 78% av utgiftene med å lete, og så får man 78% igjen av inntektene. Og det er veldig bra hvis man er helt sikker på at det blir lønnsomt. Men i gitt en situasjon hvor man ikke får noen inntekter fra olje man selger, for den ikke er lønnsom, så har man da gitt penger til oljeselskapet og ikke får noe igjen. Mm. Og det viser jo at det er liksom hva som er samfunnsøkonomisk lønnsomt, og hva som er såkalt bedriftsøkonomisk lønnsomt, er ikke nødvendigvis det samme. Så oljeselskapet kan ha insentiv til å gå etter oljefelt som ikke er lønnsomme, for at de vil tjene penger, og den norske stat vil tape. Og det vil være enda tydeligere jo når du kommer inn i enda mer usikre områder i Arktis, og samfunnsøkonomi, i vår rettssak da, for å komme litt tilbake til den, så er det med samfunnsøkonomi relevant, fordi at vi sier litt sånn at, ok, gitt at norske politikere har lov til å ødelegge fremtiden litt, så må i hvert fall det norske folk tjene litt på det. Det er på en måte det sånn, kan sekundære anførselen, om retten ikke er enig at man ikke skal legge planeten punkt om. Og det andre kommer litt til sikkerhet. Det har vært mye sikkerhetstrusler og sånt på Goliat-plattformen. Og når man snakker om liksom det nordligste området, dere snakker om mye lenger nord, men det er så utrolig mye lenger nord enn man tenker seg. For de nordligste feltene som er da åpnet i 23. konsesjonsrunde, også i flere i den 24. konsesjonsrunde, det er liksom det avstanden fra Norge til Storbritannia. Det er, altså, jeg har hørt at helikopterene, de må snu hvis været er for dårlig, for det har ikke nok bensin. De kan ikke laste helikopterene fullt. Altså, du har ikke den sikkerhetsinfrastrukturen da. Når du ser en plattform som Goliat, som er 35 mil fra kysten, har så mye problemer, hva da med en plattform som er mange hundre mil borte? Bare et litt apropos før du får ordet, Eivind, er at... Så vidt jeg forstår, så er også oljefondet vårt investert i Eni, det selskapet som opererer Goliat. Sånn at også i et rent bedriftsøkonomisk perspektiv, da, så er det relevant for oss om de tjener penger eller ikke, og det å liksom legge seg sånn, ja, selskapet tar risikoen, så er det sånn, ja vi, for det første så tar vi også noe risiko, men for det første så vi investerer i selskapet da, ja. Ja, og dette med samfunnsøkonomisk lønnsomhet synes jeg er ganske viktig, selv om det er et sekundært argument for oss. Og jeg bladde gjennom perspektivmelding her, sånn som man ofte gjør på kveldstid, og
I den, som jeg synes helt absurd, så har de et eget kapittel om fallende oljepriser og utfordringer for Norge, hvor de ikke nevner utlysninger av konsesjoner, altså de nevner ikke konsekvensene for oljeboring i Barentshavet, eller for norsk oljeindustri og lønnsomhetsinvesteringer. De nevner problemer for oljefond og en del andre sånne generelle ting, men det virker som om man med vilje har tatt på seg på en måte blindfold der da, og vil ikke vite hva konsekvensene. Dette er jo den åpenbart største konsekvensen av fallende oljepriser i Norge, er at de oljeinvesteringene vi gjør nå vil bli ulønnsomme. Og jeg føler jo også at Statoil generelt, altså at Statoil har sløst bort over 113 milliarder av fellesskapets penger i sitt mislykka utenlandsprosjekt, hvor de har prøvd å investere i tjæresand og i skifergass og masse greier som vi egentlig ikke liker. Altså vi prøvde å investere på den aller verst tenkelige måten for miljøet rundt i hele verden. Vi prøvde å være så kyniske vi klarte å være, og vi tapte penger på det. Ja. Det er jo et så tragisk kapittel i norsk historie, og det har vi på en måte bare, ja, ja, sånn går det. Det var våre penger, det var fellesskapets penger, og pytt, pytt, ja, ja, Helge Lund fikk avsked med champagne og fikk dra videre. Altså, det i seg selv burde vært et forvarsel på hva som kan skje nå i Arktis, og det med den samfunnsøkonomiske diskusjonen har vært på en måte, alle norske kommentatorer, alle norske politikere har fått en forståelse av at vi gjør en pakt med djevelen, og de tjener masse penger på det. Men så viser det seg at vi kan tape penger på det, og da begynner det å bli litt sånn, hallo. Tror det er, det er jeg helt enig, det er en nitrist saga, det greiene der, men bittelite lys på det. Det er litt bevegelse nå i løpet av valgkampen rundt klimarisiko, kanskje særlig blant litt sånn kommentatorer og sånn, som begynner å få våkne litt da, av dvalen på det. Det siste jeg tenkte jeg hadde lyst til å si før vi runder av nå, er at jeg også kjente litt i eller sånn når den her Goliat-saken kommer da, og parallelt med søksmål og sånn, at jeg liksom, ja, nesten at jeg godte meg litt og blir litt sånn skadefro for at liksom går gæren. Men så tok jeg meg i det og tenkte på at det er veldig viktig, kanskje tror jeg da, at særlig vi som miljøbevegelse tar veldig på alvor at det er veldig, veldig dumt og fælt hvis det nå blir sånn at lønnsomheten går ned, og at det går utover er de som jobber på plattformene eller de som produserer plattformene, altså at det rett og slett blir farlig da, at sikkerheten blir dårligere, og at det går på tryggheten til de som jobber der løs. Det er dødsseriøse ting som vi må passe på at vi viser at vi tar på alvor når vi snakker om disse tingene her, for den typen saker kommer det til å, jeg tror vi kommer til å diskutere de tingene der mer, hva som skjer når oljeselskapene skal kutte kostnader i årene som kommer. Takk, Anna, Eivind, Rasmus, og kanskje særlig Torgeir. Glede å ha dere her. Lykke til i retten. Lykke til oss alle. Takk like måte. Det var alt vi hadde i ukas grønnhetstyrannie. Tusen takk for at du har vært med oss. Og vær gjerne med oss neste uke også. Da skal vi ha en spesialepisode om reparasjoner og sirkulær økonomi, så følg med. Grønnhetstyranniet er produsert av Miljøpartiet De Grønne og Grønn Ungdom. Lyd, klipp og musikk, det er de som har gjort. Og hvis du liker det du hører, vær så snill, følg oss på Facebook, på Twitter, anmeld oss gjerne i iTunes eller på Facebook, eller fortell bare om oss til en venn og si at du synes vedkommende burde abonnere. Vi finnes på SoundCloud, og faktisk også på YouTube, og i alle mulige podcast-apper. Og hvis du vil snakke litt med oss selv, så kan du jo for eksempel ta kontakt på sosiale medier, eller send oss en e-post på tyranniet@mdg.no. Vi svarer på alt det lille vi får. Ok. Ha det bra. Det er skikkelig godt poeng, men det som er skummelt er, men du så akkurat i 2014 når oljeprisene falt helt dramatisk, så han hadde den oversikten med den fargekoden da, hvor lønnsomt er alle oljeprosjektene. I 24-kartet. Og bare over natten det går rødt. Og så gikk det liksom et par måneder og sånt, og så ble det litt grønt igjen, for man begynte å gjøre nye beregninger. Og hva er det man...
De klarte å kutte kostnader på noen felt med 50%. Hvor faen var de pengene før? Du kan ikke kutte kostnader med 50% til en annen. Jo, det var, de var sikkerhet. Veldig mange, de var veldig mange steder. De drysset jo utover det norske samfunnet og bransjen. Blant annet den konsekvensen at gjennomsnittslønnen i norsk oljebransje var 1 million kroner. Det er helt galt, Mathias. Vi klarte å kutte kostnader med 50%. Ja vel, hvor gjorde de pengene før? Det har vært på noen sånne oljekonferanser. Det er ganske morsomt, for at alle sier sånn, ha, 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 vi var helt dritings. Vi sier alle sammen. Vi levde på $100 fatet, og vi var helt dritings og sløste med penger, og at det gikk an, og nei og nei, gutter, hva var vi drev med? Ha, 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 sier de. Så det liksom, det ingen som helst forsøk på å skjule det. Det var helt sånn, det står de på disse oljekonferansene. Det er gutter og gutter. Og så sier vi, og vi kan jo i virkeligheten, så når vi skjerter oss litt, så kan vi jo godt klare det for $30 fatet, $1. Det er jo det de holder på med nå, ikke sant? Men det er jo tenkt at Sverdrup kan de klare for $9 fatet. Men en av de tingene som er spennende, det er hvordan de klarer nye utbygginger langt nord. Hva de egentlig klarer å drive dem for, det er litt mindre. De snakker jo om sånn. Men det har ikke vært noe oppgjør med det greiene i det hele tatt. Altså, noen burde jo liksom si, altså, når latteren har stillet seg. Alle har vært med på det. Hvor er pengene våre? Jo, jo, men ikke absolutt. Altså, noen har jo tapt der ute liksom. Altså, sånn, fellesskapet har jo tapt. Nei. Penger kunne jo kommet inn i fond. Men de har jo gjort det. De har kommet inn i form av forbruk, skatt. Ja. Jobber. Det er en skjevfordeling. Alle har badet i de pengene. Kan man peie på ONS? Ikke meg. Ikke badet i de pengene. Hvor er tegene mine? Det er faktisk sånn at alle i det systemet der har badet i de pengene. Og etterpå sier de, ja, det var gøy. Det er jo faktisk det der med utlands...